Ben gidelim. Tamam. Yok et. Le gibi bir şey koyuyorum. Ev bakteri. Yeah, buddy. Yeah. Galiba finale teriyorum lan. Bedre den veien. Bedre den veien. Prøver sånn da. Vi prøver der vi. Ser om det bedre.
Ja. Så. Nå har vi brukt opp 10 millioner der, så vi ser om vi klarer det da. Finne noen millioners. Kom igjen, Mr. Street. Hallo, Manuel. Du, det går greit også. Det er vel klart å finne litt loot, da. Ja, bare skabba litt. Du kjekk min som er det. Det ser ut som det kan bli vanskelig. Og du, alt bra. Вот тут, друган мой, бывал точно. Hello. Nei. Men ikke så var det han. Små. Det finner vi ut av. Kan ikke annet noe klager det. Da har jeg oppgradert stasjen min akkurat nå. For 8,5 mil, så vi ser om det hjelper. Da skal vi se om vi klarer å finne noe mer rubler på dette Streets Scalvade. Ikke helt trua, men... Det er noen som har fått mye ammunisjon til jul, dere, men... Det er jo samme det. Går inn på Lexus og begynner å se om vi finner noe stasj. Ну чё, неплохой день, господа. Ja, måtte oppgrade stasjen min. Jeg har jo ikke EOD. Så var det 8,5 mil da, vet du, som røyk. Hvordan tror du det er kar?
Så det blei det litt da, med stort og smått, så blei det litt. Nei, det er sånn da. Sånn. Da ser vi hva vi finner. Men jeg har fortsatt typ 10 mil igjen, så det... Enda en sånn jævla wheeler bullet. Så vi har nok igjen. Tror jeg da. Skal vi se om det er noe... Nå er det lurt å få, da. Ja. Det er lurt, men må man så må man. Hello, brother. Hello, hello. I'm sorry. Do you have a CMS? No, I have a S-March and a car kit, if you need it. It's just my stomach's black. Do you need heels? No, I'm okay, thank you. Hang on. Yeah, det er... Det får være hva det er. Det får... Det koster å være kar, som sagt, og så får man bare... Håpe på at man klarer å finne disse rublene. Får man lute disse filing cabinetsene, for de har vært... for meg her på streets. Jeg har vært noen millioner jeg har blåst i dag. Hel hell. Masse gear. Jeg har gitt bort masse fint gear. Dødd til obvious cheaters to ganger i dag, så... De er alltid perfekt. En liten her nå. Ja, det var det han sa for når han mistet Nikita, det var liksom i sommer en gang. Jeg starter alle på samme sted igjen. En til sommer. Nå skal de ha en seasons.
bra på dagtid også, altså. Green batteries og min Intel og sånn, egentlig uavhengig av dag eller natt. Da er det bare skabberen bare for å komme i gang, da. Med PMC-en, om vi overlever noe, eller om vi bare er, løper rundt og dør. En GPX, vet å kjøre med PMC-en, men å kjøre PMC på streets er umulig. Rolig. Men jeg overlevde et raid på Labs i dag, så da har jeg fått achievements, og da har jeg klart å escape på alle maps. Og det var jo på tide å få når man er level 35. Ja, eller at folk ikke flytter på seg. Og at jeg har tålmodigheten til en døgnflø. Jeg klarer på å sitte stille. Og så begynner jeg å kjede meg, og så beveger jeg på, og så er det noen som og sitte stille og lage seg lærbål og grille pølser og kose seg. Og da er det helt umulig når de har en angle som dekker hele gata. Så tar du to steg ut, så nei, du er. Nei. Det er helt riktig det, altså. Men de sier jo at de jobber med det, da. Jeg hørte det i intervjuet med Nikita, det var jo mye bra, men det var ikke mye svar å få sånn totalt sett, men det var jo... Det var helt greit, liksom. Han er veldig presse. Han har vel fått PR-opplæring, tenker jeg. Han får bare se. Ikke drite deg ut nå, si noe du ikke skal. Vil jeg tro. Selv om jeg synes det så ut som han satt og noterte ekstremt mye av spørsmålene han prestelig stilte. Det virket som kulepennen gikk varmt. Der, ja. Jævlig penger. Ja da, det har vært litt sånn, ja, vi skal fikse det, så prøver du å implementere det, så går det ikke. Det, enten så, sånn som jeg sa, dropper du FPS'en i spillet, og det har jeg ikke akkurat tatt råd til, å droppe mer FPS. Prøver du liksom å ha PC'en til NASA for å kunne spille der. Jeg er litt konservativ. Man ikke blir skuffa. Det
ikke, og den trenger vi vel ikke. Det blir rubelig det her, vet du. Blir det noe fint da? Hvordan jeg har ekspert på nå, ja. Trusty Catacombs. Entrada eller Catacombus. Siden, og opp. Se om vi kan finne noen våpen eller noe som er dev, eller? Det er kanskje noen som har kastet en sekk, det jeg skulle ut av. Sitter og slapper av. Jeg er helt sikkert lute av det her også, men... skal du ikke gå inn og ta en skikk? Hvorfor ikke? Vi ser. M-frame. Den, sånn. Kan, den kan jeg akkurat ta. Eller kan man lute de jakkene i det skapet? Er det en fot? Ok. Skal vi se. Skal vi se. Den. Hva skal vi droppe da? Den. Ja, det blir bare bedre og bedre, det her. En fot i trappa. Jeg vet ikke om jeg har lagt meg til for det, eller? Check it. Framfor like... Ok. Jeg skal ikke følge med. Cementblokk. Framfor like. Er det liksom? Ser dårlig ut. Ja. Ja, det var ikke noe. Det var dårlig. Da har vi prøvd. Se. Men det her er ikke så verst, kan jeg gjøre det? Og swipe over. Se om du får en lille hvite. Ok. Jeg gjør et forsøk til. Se godt se. Vi prøver igjen litt, skal vi se. Sveipe over. Ingenting. Svaret. Det var bare det der. Ja, det var bare det. Nothing. Det var dumt. Kjekt å vite, tusen takk.
Og tips kommer gladelig med. GPU, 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 GPU. Nei. T, slickers. Okay. Stims. Det sånt. Skal vi gå for den da? Ja, bitcoinspåen her, ja. Vet. Men, dør du med bitcoin? Da går vi mot det lille bråket I stedet for. Сука, засрал мне все штаны, арманивая, сука, ты чё? Весело. Ну, фильм дворит, она облаяла. Bort en brass, kanskje? Her. Litt nok, her. Ikke vits å være for grådig heller, kanskje. Ja, det ikke noe der. Ser jeg ikke noe røyk der borte? Nei, det ikke røyk på det. Hva за хрень? Samma kan det vara. Same, same, but different. Vi går till entrance. Och extractor. Och så ska jag gå och lägga några bikkjer. Och så kommer jag tillbaka. Lyta liksom. Vad ska vi droppa här nu?
skal vi droppe? Cabin key. Mate 5-5. Concordia, UD. Dom. Octoscope. Magnum. Willier. Diary. Hæ? Det er gærent det her da. Hvor er den? Jeg må sjekke den da. Det er sånn at jeg har gjort det. Det er helt sikkert boka helt rent her. Hvorfor ikke bare sjekke noe her? Den har de glemt ut så. Her har vi glemt 8 GPU. Og en Linux. Nei. Det gjorde de ikke. Det er ikke noe der, ikke noe der. Ok. Hadde vi ikke entrance da? Vi hadde entrance. Entrance i catacombs. Ja, jeg er straks ferdig. Fordi jeg er healthcare nå. Jeg tror jeg skal få herfra nå. Nå er det bare skit der med. Det er en liten tusjonka her, så må vi ha det. Men er ikke det en liten tusjonka? Fuck. Fuck den der. Du bare å extracte det, springer av. Spiller ingen roll. Sånn, ikke verst. Ikke verst, ikke verst, ikke verst. Так, пацаны, сегодня мы кайфуем. Og da... Skal vi se, da kommer jeg straks tilbake. Nå skal jeg bare gå og legge noen hunder, så kommer jeg tilbake. Hei, så lenge. Thank you.
Push it, baby. Push it, baby. Push it, baby. Push it, baby. Pull me
Sånn. Ja, jeg kjører, vet du. Ikke noe problem. Ja. Jeg synes det bare koselig. Ok. Nei, det jeg ikke. Techcraft? Nei. Hvordan... vi kan sjekke. Vi gjør det her, så... I will check. Jeg skal bare gjøre det her ferdig. Den må vi se da. Ellers vi tar vare på den. Den kan man bytte et eller annet. Nei, fuck. Piece of shit. Burde jeg selge den her? Skal vi se hideout? Ja og nei, ja. Lavatory. Er det den tenker du på? Ja, godt svar. Nei, det ser ikke ut som jeg har noen level 5. Level 4, level 4. Ja. Ok, ja, da har ikke jeg. Ich habe nicht. Fekk, ok. Ja. Jeg har bare dundret gjennom, jeg. Ja. Wheeler Wallets til den store gullmedaljen. Nei! Fekk, ja. Åh, herregud, fikk du ikke lov til å skrive det til at... Riggen var tydeligvis ikke lov. Det får du ikke lov til å si. Må ikke si det, vet du. Jeg har sett noe så dumt. Det er veldig galt, tror jeg. Det er ingen da. 1... 4... 98
Okay. En stick level 5 platta. Om det stoppas får du en taktik. Ah, ja. Superhack. Search. För de passar överens, ja. Väldigt smart. Så, så må vi ha en litta hjelm. Så annet må vi ha. Spille om det en bartender på nei, ikke sånn på stående fot her. Jeg vet bare at det en bartender for en case. Required search. En bartenderfiltre. Det er bare et dårlig, dårlig eksempel, da, men... Ikke dum du, altså. Ikke dumt. Nesten trodde du visste hva du holdt på med i taket, hva? Gærent, jeg vet. Takker. Det en god tips å ta med seg. Kom. Det noe mer vi trenger da? Ja, jeg... Man kaster vel ikke bort når man lærer seg, gjør man det? Ja, det sant det. Sånn. Rubler, masse rubler. Euro, dollar. Bam. Hvor skal vi gå en da? Det var det jeg skulle lære. Skulle vi til Peacekeeper for å levele han. Da har vi... Samples, Revision... Revision... Jeg vet ikke hvor det her det. Jeg vet da, fuck it. Vi går Customs, og så ser vi hva vi finner. Ja, ligger langt bak på han. Det Her er det... Bare å ta livet med ro, så kommer det når det kommer. Ja, jeg vet det. Jeg bare orker, jeg begynte med hagl og sånn, så sier jeg bare, jeg orker ikke. Vi kan løpe noe mer med hagle. Headshots på scavs på... Nei, ikke setup, men det er headshots på...
Shoreline. Ja, vi tar et run på customs, se om det går. Går ikke det, så bytter vi til hagle, og så går vi shoreline. Så ser vi hva det sier, hva slags respons man får. Ja, for så vidt. Det for så vidt sant det. Bare ha med en hagle med et sikte og noen slugs og dra bare til headshots. Man kan kanskje bare bruke magnum buckshot og så sikte cirka rundt hodet, og så ser man til å ta livet av dem. Mange veier leder rom, og mange veier fører til Path to Lighthouse, eller hva det er for noe? Shoreline, Path to... Og noen pokker der. Det er bare jeg som kvir meg for å gjøre det. Ikke annet. Man kan jo bare gjøre det. Kan jo bare lett. Man kan jo bare ha på seg armor. En billig armor. Headset, ta med seg en hagle. Bare løpe et Timmy run. Vi ved dorms, ja. Let's run to dorms. Hørte dem jo. Var de opp da, mon tro? Hvem vet? Ja, de var nok nede, tenker jeg. Bøyte han opp, da. Stor kan. Hva er det du sier? Fuck it. Ikke det?
What? Det må være det da. Ja, folk sitter jo bare i hjørnet her allikevel. Så. Venter på bedre tider. Skal vi satse over? Fuck it, YOLO. Guten Tag. What? Var det bare en skau? Må være andre etasje. Skjønner ikke hvor man gidder det. Det var jo plutselig ingen her. Jesus Christ, jeg skvatt.
Det var nok han, ja. Factory exit key. Sweet. Fuck you. Yeah, that's kind of brought out of it. Mye skavs. Men det skal jeg ha. RIP Rino Kaboom Commander. Det var han, vet du. Det var hardt. Blink han. Det var ikke skam. Sikkert. Helt sikkert. Men, you win some, and you lose some. I mitt tilfelle så taper man det ganske mye, men dem om det. Vi finner oss en hagle da. Vi jager det kanskje. Kan det ikke gå helt... helt nude kan man ikke gå. Ikke den. Jeg skal ha den. Så en... joke. Arts. Så, yes.
Tom. Magnum Buck. Dine sekke. Bokersen. Ta med en sekk. Sånn jeg kan hive seg på GL. Jeg tenkte ikke på det. Jeg tenkte bare å komme meg til Stronghold og så gå til Crackhouse etterpå. Medisin. Ja, det bare se om du finner den der. Se om du får får deg en kill a kill. Skal vi se, og litt peacekeepers nå på en task and task. Jo, spa tool. Finne en ting på meg så hjemme ut. Ja, det. Hvis han lukter at jeg I nærheten, så jeg død som regel. Det her løser seg, vet du. Ja. Jeg vet, det kommer en sånn liten, rat. Kommer det når du har drept ham. Når du bare healer beina dine, eller armen din, eller hva da Kayla har blacka, så... Kommer en liten rat, vet du. En sånn hagle som der, Magnum Buck. Lurer seg opp. Ja. To chads på vei opp rulletrappa. Stabler deg ned, eller en extract camper. Men det jo Tarkov, det. Det sånn det skal være, det. Det frivillig å spille. Har du kopplet Extract Campers? Da du heldig. Være på jul, ja. Det vil jeg tro. Men jeg har hatt en del extract campers på, I hvert fall på Interchange. Nei, så ofte det kanskje ikke. Men alt I alt, det beste hvis noen extract camper, og man klarer å ta liv av dem. Best feeling in the world. Det var noe å spørre om
Han synes det var greit. Det var bare å... Bare oppdatere seg. Ok. Problemet er så ofte er det ikke. Men på Interchange har det vært for min del ganske ofte, i hvert fall i den... Ja, alle klager på D2, men jeg har vært veldig, jeg tror at en D2-camper. Hvor lenge jeg spiller, vi har hatt mer extra campers på Interchange. På Railway og på Emercom eller hva det er for. Emcom. Altså. Hvis de føler for å sitte der 20-25 minutter og ikke gjøre en dritt og kaste bort 25 minutter på å kjede seg. Gralla, hos dere. Det er greit. Da får de gjøre det, og så får jeg løpe rundt og kose meg. Ha det gøy. Men som alle sier, det er frivillig å spille Tarkov. Ja, ikke sant? Ja, hvis du vet hvor du skal se også, så er det ganske enklere, for det er så mange steder man kan sitte og extract campe. Det er ikke så mange, altså, fysisk sett, ikke så mange steder man kan sitte. Så jeg vet det, ut på pier. Jeg ser jo ingen her, men jeg blir helt sikkert løpe langs her. Det er jo litt sånn dødsdom, så... Men er det da? Så er det da. Hvis ikke alle bare løper opp mot reserven. Jeg tenker i enden av den veien her, så er det den der jævla byen. Der må det være noen muligheter. Eller her inne. Run very fast. Men scavs er jo aldri her når man trenger den. Giant cop.
Let's bring the giant cock. Sånn, når man trenger skavs, så er det med aldri her. Når man absolutt minst trenger dem, så er det masse. Ny versjon. Ah, ikke sett. Jo, han sa vel det at kappa skulle være, nei ikke kappa, men den gamma skulle være i den nye intervjuen. Den har vel ikke sluppet den da? You are not you when you're hungry. Eat a Snickers. Ja, da er det det som skal være i den nye versjonen. Men det skal jo være med å snakke noe. Så hvis du slipper med kappa i noe, da kan du bare legge ned spillet. Men hvis de har med gamma-containeren i noe, det kjenner vi BSG rett, så blir det vel ikke gratis, tenker jeg. Det er gratis for alle som spiller Tarkov, tror du ikke det blir sånn? De skal vel ikke tjene noen penger, de? Ok. De vil jeg ikke ha, så det spiller ingen annen. Jeg vil ikke ha det. Oi! Desktop. Go to the petrol station. Petroleumsstasjonen. Kanskje vi finner noen her. Glemme at det er jo et firma som vi tjener penger på dette, så sånn, nå går vi over der. Ok. Jeg blir ikke overrasket hvis det blir veldig dyrt. Det må man jo si. Du må tjene pengene sine på en måte. Det er
Jeg skjønner at det føles litt urettferdig, men igjen. Hvem er jeg for å dømme noen? Jeg håper bare at de blir ferdige og de kan lansere en motor som fungerer optimalt, ja, da. Sånn som man prater om at vi skal optimalisere ting. Jeg brukte å, før, eller helt i starten, nå på kveldstrimmen, så brukte jeg 8,5 mil da, på å oppgradere stasjen. Jeg gidder ikke å gå ut på den der skav-island, altså det er bare død. Det er bare selvmord. Det er bort her borte. Kan det jo kanskje være noe, da? Ok. Ja, det var jo noen som var så snille at de donerte litt en kode til meg, vet du. Så jeg fikk jo masse. Der står det en, da. Det står ikke en der, da. Ja, det er bare sånn som det syner. Let's say fuck it. Løp så du kan. Så jeg er heldig sånn, med så mange snille folk som ser på og hjelper til og kommer med tips og triks og abonnerer og følger og nei, det er bare å se. Ja. Det er det en Patrick Bateman. Ja, da er jeg litt torn av hva jeg skal gjøre nå, altså.
Og hele veien rundt da, kanskje. Noe som har vært her. Ja. Det er greit, ja. Jeg vil at han skal høre meg. Han vil at han skal høre at His eternal doom is coming. Snakket av kanskje? Hello, housekeeping! Don't turn your laser sight on. Or off. Or flashlight on or off. Can we be friends? Jeg så han. Are you fighting the guy in the other house? Han dø, kanskje? Ja. Takk for lurk. Ser han ikke noe sted, da? Nå begynner jeg å kjenne meg.
Nei! Munk. Sånn er det. Nei, hva skjedde med kamera nå? Ok. Good damn it. Ja. Så er det kjedelig. Da kjører vi et scav raid for å se om vi får tak i noe mer rubler. Hvordan fikser jeg det her? Fuck it. Det her fortsetter en uke før dag da, med mye å dø da. Sånn er det. Vi ser da. Vi kan finne noe gøy. Ta ladegrep på Adar nå, og så la oss komme oss inn så vi kan få rubler. Så. Kom oss ut så vi kan fortsette å taske litt. Mer løkk med hagle med sløgg, altså. Om det er noe spesielt, eller om det bare er sånn som det er, synes jeg det er bedre. Makeshift 50 og løpe rundt med det, det må jo være bra det. Bare skal gjøre det, kanskje man bare skal bare ha det. Bare en hagle makeshift 50 slugs. Så man blir tagget en cursed.
Det er den jeg må ha. Det er den jeg trenger til samples. Bare å ta med seg den ut da. Basement sensor. Okay. Det var såpass, ja. Møtte du en som hadde en god gamingstol? Please, do not kill me. Jo, dessverre, sånn det vel også. Nå har jeg fått den her som jeg trenger til samples-questen min. Da burde jeg helt sikkert bare get the fuck out. Grådde. Her det luta. Har det ikke noe blitt noe sted? Bandasje, eller? Merkelig at det liksom alt der borte. Ja, ja, det hva det dør vi, så dør vi. Ja, som jeg prøver å si til folk at Taco er det beste spillet, og det verste spillet i verden.
ikke gift, Duncan. Сука, засрал мне все штаны, Армани, бля, сука, ты чё? Hello. Yeah, mate. Are you looking for something special? No, not really, just having a look around. Yeah, okay. Just looking to make some money. Yeah, same as me. Det virker ikke som han var så immer keen. 100% ikke først å wipe selv om kontoren. Ja, ikke sant. Han flanker rundt han da. Ja, den jævla stimmen jeg trenger av, vet du. Men jeg må forbi Lexus, uansett. Don't be puss, go to Lexus. Ha, setter jeg. Ha. Kanskje vi skal gi bort den til han? Alt bra. Tarkov er 5 av 10, nei, 6 av 10, og IRL er 2 av 10. Rett og slett. Hva det er. Alt er ikke helt... alt kan ikke være rosenrødt hele tiden. Men det er skaus på taket, da. Hadde vært å juge og si at alt var bra. Hvis skaus er på taket, så er kaban der. Da gir vi lang F i å gå dit. Ja, og... Stjæk, pacane, сегодня мы кайфуем. Kan han være død? Nei, han er ikke død. Det er guards der, all mulig. Han kan være død, men er det aggro hvis... Får man aggro fra guards hvis man... Går inn dit, da? Faen, 8 PM-pistoler. Det er jo egentlig bare en måte å finne ut det på, er det ikke det? Jeg har ikke 6+, jeg skal opp.
kanskje? Kanskje jeg bare skal på veien med... Ja, jeg gjorde det lenge, altså plutselig nå finner han overalt. Men... når jeg trengte dem... Nei. Jeg trenger den. De samples. Så, men, jeg tror kanskje det ikke er så smart av meg å gå inn til kabane. Punisher, ja. Når du sier jeg er ferdig med Punisher, heldigvis. Takket, la oss prøve å komme oss ut. Med den Insomnia er ikke... Det er mage som bare tenker på. Men Punisher er ferdig. Heldigvis. Det er litt av tur innom her da. Nei, det var litt... Jeg hørte det der. Hun tråkket på glasset der, ja. Ja. Ruteborn, taco, skyter. Uff. Det er sterkt, altså. Det er sterkt. Jeg brukte så lang tid på Punisher Part 4. The Guide, er det den at du må drepe en på hvert av mappa uten å dø? Ok. Ну, начало дня уже неплохое. Det er kanskje helt vilt at man klarer så mye på en dag. Psycho-sniper. Det er at det er det der greiene der. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke å tenke på det da. Ask samples. P22. Da har vi armor. Det vi skal se. Required search. Item case. Jeg mangler bare 5 til da. Nå kan jeg få en item case. Men er det verdt det? 1, 2, 3, 4, 5, 10 sånne. What?
Sånn. Den er ikke noe. Ikke noe. Ikke noe. Perfektes. Det er ikke Founder Raid. Adar. Jeg vet ikke hvor vi skal gå nå. Den Ida, ja. Bare spiller for det gøy. Prøve oss på det da, kanskje? Revision Streets of Tarkov. Let me see. Let's go to the wiki.
Med ventilation shaft. Og en med basement descent helt på andre siden. Ja. Da tok jeg med meg. Skybridge har vi også. Ok. La oss prøve det. La oss teste. Om vi klarer å komme oss gjennom et raid på streets uten at PC-en min eksploderer eller... finne ut av, om det går eller ikke. Det jo en av tre, da. Vet ikke hvor bra det å ta med en Adar, ja. Gjøre noe med overlayen på streamene. Gjøre den litt fresen opp litt, kanskje. Etter hvert. Litt sånt. Hvis jeg bare klarer å marke én. Åh, oh, det var det bra. Good shit. Hva må man nå si? Det må være good shit. Problemet er jo det med har noen frames i det hele tatt, eller om det bare går litt ned i tanker ned i typ 20-25 frames hele tiden, så gidder jeg ikke å spille streets noe mer. Og PMC med. Det er for sjukt irriterende når det skjer. Session starts. Okay. Jeg har Skybridge og ballettgreien også. Forskjellig hvor jeg spåner, vet du. Står den ene. Waiting for players. Oi, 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 oi.
Vi ser da om det spillbart eller om det går helt til stå her. Foreløpig. Ikke det hele tatt. Åh, det her, ja, det her kommer ikke til å gå. Det kan jeg si med en gang, det kommer ikke til å gå. La meg gjøre sånn, la meg gjøre sånn, og la meg gjøre... Digas. Det liksom skyt på stedet. Driter vi det? Hva var den? Sturman. Seilstein Interchange må overleve. Kanskje man skal gjøre det? Overleve Interchange. Assure til Gud. Scheme-greier. Marker on Lighthouse. Spartan, åja, jeg fikk en. Og Jaeger som hadde selvfølgelig. Ikke... Kjøp den da.
sånn. Vi gjør sånn. Så gjør vi... Eggman. Pleats is I can't. Har vi noe backpack? Sånn. Da gjør vi det bare så billig som mulig, da. Da prøver vi en gang til. Skal vi se da, om vi klarer å skyte noe som flytter på seg. Spent, altså. Spent på å se. Men er det scouts oppe ved den der resorten da? Det er scouts ved power. Mm-hmm.
Thank you! Oi! Gluhar. Thank you for the follow, Mr. Gluhar. Veldig snilt, tusen takk. Det ikke bra når Gluhar begynner å følge streamen. Det ikke bra. Da vet han når jeg kommer, da kan han streamsnipe meg. Privet, Gluhar, Suka, Bliet. Er ikke det der? Er ikke det sånn det blir? Uansett, tusen takk for follow. Det veldig hyggelig. Det bare vente og se. Har vi dødd hele dag? Jeg har ikke gjort noe annet enn å dø hele dag. Så det er vel Tarkov gjør Tarkov ting. Er du dypt inne i Tarkov sitt grep? Med en annen som Gluhar, så regner jeg vel med at du har spilt en time eller tre. Ikke den wipen her, nei. Elve tusen timer, ja. Det er jo ikke så gærent det. Jeg vet ikke helt hvor jeg er. Håper ikke du forventer noe voldsomt ut av meg, annet enn at jeg prøver så godt jeg kan. Hvor er jeg nå? Ok. Løper rundt hele bygget. Ja. Gjør så godt jeg kan. Og prøver å ha det gøy samtidig. Ja, nå skal jeg ha 5 headshots på scavs. På det fantastiske mappet jeg på nå. Men alle er jo level 781. Ok, ikke sant? Her kommer det en eller annen. Ja, det var det jeg tenkte altså. Men ja, jeg har attention span som en døgnflue. Jeg kjeder meg veldig fort. Da får jeg lyst til å vente og se da, se hva som kommer. Som kommer over kneika her, liksom. Det er kanskje dumt. Jeg hører jo ikke noe. Det gjør jeg ikke uansett, så føler det er for sent. Vi bruker teknikken run away. Den bruker vi. Denne her var fra denne her da. Fant den bratt. Power over den veien her, så vidt jeg husker. Tror jeg da. Det her så veldig power ut. Eller kjøp litt av hvordan du ser på det.
Hello, Mr. Scav. Jeg bruker 50 BMG. For å kunne ta ting og på avstand. Scavs spåner aldri når du trenger dem. Åh. Det må være en. Akkurat det jeg sier, vet du. Det var huet, det. Rett i hugo. Han hadde i hvert fall blod på lua. Det Ikke var det da. Så utfordre de gutta der oppe, liksom, det... Hva heter det jævla greiene? Det heter... Spa Tour. Ja, det var det. Yes. Give me rett cola. Ned mot tunnel og den... Det her er vel litt... Og mot den villagen her. Det her, da. Her kan det være litt guttakrett. Hva var players her i sted? Og de var ikke noe snille. Fear. Hello? Housekeeping. Au. Nei. Beripipipipi. Hei. Gud, dammit. Hvorfor satt han der?
satt inne I huset der og nappa løk. Ja, ja. GG, go next, tenker jeg dette. Det er hva det er. 11 000 timer, ja. Vil du se, du kan få se statsene mine. Det ikke så bra, men... De hva de Shoreline kan ta seg en bolle, og det kan Street, og det kan Lighthouse, og det kan, I dag kan alle maps ta seg en bolle. Tada! Jeg har nesten 11, ja, altså. Nesten 11 000. Så. Får vi se da hvor langt en annen ting her. Det såpass lang tid det tar, ja. Scavcasen vel... 40, ok. Nå kan jeg snart flytte hele den opp da, ja. Jeg har brukt så mye gear I dag, så nå det helt sjukt. Jeg håper at noen ikke klarte å bære det ut, da. Så, yes. Hvor ble det hjelm? Kjøpte jeg ikke hjelm? Vi tar... Den tar vi da. Ammo... Skal vi se da, om vi klarer å komme oss noe I nærheten av en skav. Det var en mer. Progresjon. Spørsmålet hadde jeg betalt 90k rubler for progresjon I et sted, I et på en task? Ja, det hadde jeg gjort.
vi se da. Så har vi jobb i morgen nå. Så der slo Barca PSG også. Dritt med han karen da. Han satt inn i huset der og koste seg. Han ventet på granatpinnen han vet. Det som jeg aldri lærer meg til å gjøre noe med. Jeg tok ikke mer granater en gang da. Ja. Vi ser da. Venter på players. Det vel bare level 50 oppover det da. Sikkert. Power Station, Village og Gas. Ja, vi prøver det. Ikke Pier. Kom igjen da. Akkurat irriterende, ass. Den som venter på noe godt og alt det der. Der ja. Ikke verst. Nå er vi. Ok.
Health resort with blue tape. Er det noe alright? Det här bra grejer. Jag är level 35. Level 35. Det er, jeg har spilt tidligere, men jeg har ikke spilt, jeg har ikke gjort så mye tasks sånn tidligere. Jeg har spilt for årskill, liksom. Så satte jeg med mål nå om Epsilon og Max Level Traders. Vi ser hvordan det går. Først litt ordentlig wipe, holdt jeg på å si. Den där var vart nå. Blue tape. Jag har hört nå en tape key. Det var en til. Det med ett til. Det progresjon der.
sider, ass. Hva som skjedde med han, han der liksom? Spa-tour. To igjen da. Glitchy Mac glitch skav han da. Hallo. Har du kommet av skuffelsen i dag? Irritasjon. Ah, ja. Kommet av irritasjon da? Hvor lang pause? Det skjønner jeg. Da hadde vi stanget oss. I dag var det skikkelig stang ut. Men du vet det. Er den tape-keyen her verdt nå? Health Resort Tape. Er det sånn... Det har vært litt... Ok, det er ikke sånn også med... Ikke noe insane. Ja, 200 kan. Det mangler to scavs nå. Kanskje det er noen her nede. Ja, men jeg har ikke den extracten, så jeg vet ikke om jeg skal gidde å gå
ned dit, eller om jeg skal gå til... Eller om jeg skal gå ned og gå bort til... Path to Lighthouse. Det pleier å være noe der, da. Nei, selvfølgelig ikke. Skjønner det. Gå opp der, og så... Og gå videre... Mot... Jeg vet ikke, øya... Men å klare å få et headshot ut på den øya uten å dø selv, er jo helt... umulig, for å slutte sånn. Okay, vi prøver å gå opp der. Villagen her, bort til Extract. Her var det ikke noe. Ikke en dritt. Ikke sitter noen oppe i huset her, da. Det er helt sikkert sitter, helt sikkert noen oppe i den høgge her, da. Vi prøver. Paid vi nå, er vi ikke da? Og vi har tatt en del scavs. Så er det kanskje låst. Ja, det er låst. Ok. Da må jeg prøve å huske hvor jeg kom meg til. Fast to Lighthouse, ja da. Det er bort her da. Der borte det her. Kanskje det spåner noen scavs igjen.
dumt å løpe sånn på åpent jorda, er ikke det? Du har ikke levd så lenge hvis man gjør det, kanskje, da. Ser ikke noe. Skaus, men... Path of Lighthouse her borte. Vi skal gå rundt på baksiden i huset der. Og bort. Ben, ja, altså. Jeg skal være helt snøblind, jeg husker helt skjevt. Resette, og så kommer jeg vel to, snart to for water and food. Resette, og så på de to siste. Oh. Det er vel vi overlevde Drido. Overlevde to raids, det er jo hva som skjer. Insane. Se på rubelantallet nå, Simf, så ser du det er ikke like bra som før i dag, men stash upgraden er jo i gang da. Jeg solgte den nøkkelen, altså. Jeg fikk jo selvfølgelig etter raidet vårt, siste raidet vårt, så var jeg jo en super friendly guy på custom, som delte alt lootet sitt og åpnet alt mulig. Selvfølgelig. Vent, hva ser jeg? Ikke så mye. 81. Nei. Nei. Jeg gjorde det igjen. Litt så bruker alt det sukker her da. Fings idiot.
bare å ønske gratulere. Og den kan vi selge der. Den kan vi ikke selge der. Den vil jeg ta vare på. Here's Canic. What? Oh, så ska jag Da blir det, det siste vi gjør i dag, blir det et scav raid på streets, altså. Jeg orker ikke, så mye mer. Vi er 6 unna follower goal vår på 70, det er helt sjukt. Det er helt syke hus. Det skulle jeg ikke tro når jeg startet med streaminga. Kom igjen da. Men nå har vi cowboyhatt, så da må det gå bra.
сука, засрал мне все штаны, арбанивая, сука, ты чё? Да, он сам. Over her er egentlig skatt på Skybridge-greiene. Oppatski! Da var vogna av. Eller det players. Gud dammit. Man må jo prøve. Man må jo prøve. Man må prøve. Den burde kanskje gått opp. Igjen. Sånn det. Sånn det. Da sier jeg tusen hjertelig takk til alle som har sett på. Og til Emanuel. Litter Emanuel Desperados. Og til Petre, og til Glyhard, takk for follow, Simf, takk igjen, og så høres vi på en forhåpentligvis I morgen kveld, tenker jeg. Kanskje. Litt avhengig av IRL. Jo, vi må se hvor mye penger vi har fått samlet inn. Det må vi gjøre.
Starter på 7-9. Ender på 10, kanskje? Ja, 10-2. Fanker det bra. Supert, folkens. Tusen takk for alle som har sett på en. Og vi snakkes god natt. Og sov godt. Vi snakkes. Ha det.